av sag og høvleri. Her er vi 14 mann. Vi sager og vi høvler vi. Gran og bjørsk og hikori. Stokka som er gro på grann. Og høvler rubler av blir ei. Hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Vi selger vår egen arbeidskraft til høvleriets boss. Sagbruksmester Gyldentann, en meget velbeholden mann, takket være oss. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Gyldentann har stort kontor. Han sitter der og skriver store tall og store ord. Og gnir seg i sitt nesebor i profitjakt og iver. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Når prisene stiger, da klager vi og vil ha mere peng. Men Gyldentann, han bare sier at stranda, sag og høvleri er konkursbod om ikke lenge. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Men Gyldentann snakker tull og tromper fram sin mening. Han er rik på gosa gull. Før glemte vi det og drakk oss full. Men nå har vi starta fagforening. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand. Ja, neste gang skal Gyldentann bli bare lett og bleik. Når vi krever høga lønn per mann. Og hvis den begynner prøve seg han, truger vi med streik. Og høvler, rubler, rabler, ei, hurra, hurra for høvleriet ned på stranda. Som har 14 arbeidsdyktige manna. 14 mann med standpunkt til sin stand.